jeg har drevet med bil siden jeg nådde ned til gasspedalen omtrent. Så på, hjemme på gården så kjørte vi jo bilen når vi var 12 år gammel. I et passende lokal på Heiane på Stord søndag 23. februar var det rigget til annerledes boklansering. Sinnamekkeren og kunstnerkjæres Tutta Toril har endelig fullført boko. De synes det svært viktig for ungene i dag. I dag er det boklansering på boko som heter om Mekkeren, som heter Råneturen. Vi begynte vel å skisse på ideen å bo på i sommer. Da lagde vi grovskissene og grovhistorien. Da. Og så har vi jo vi har skrevet sånn at vi har sendt historien etterfra mellom hverandre. Så har jeg skrevet, så har han skrevet den om, og så har jeg fått den tilbake fra han, og så har jeg skrevet om. Så har vi gjort det helt til vi plutselig har funnet ut at nå ligger det på noe. Det er vel, han er jo faktisk basert på faktiske hendelser, for å si det på fint nynorsk. Så han, samboeren, min bedre halvdel da, har opplevd. Nei, ikke noe igjen! Forbaska drittbil. Lydene kommer fra garasjen til Mekkeren. Det er lørdag, og lørdag er en super dag til å kjøre rundt og råne med tøffe biler. Mekkeren er vel litt meg og litt en fiktiv person. Ideen kommer fra at jeg liker veldig godt å mekke biler, og ja, litt på sånne gamle shabby biler er jo midt i blinken, så har jeg fått et navn som folk kaller meg Mekkeren, og da blir det boka. Tenker jeg, vi må jo videreføre interesse til ungene. Og det var jo selvsagt lagt opp til litt mekking for de yngste.